Götters lite! Aj! Jag gick här ut. Och Axel är över hjärtan. Vi är helt ready to go. Nu är vi fan ready to go. Her har du det. Er det kos eller hva dere sier? Du ser ikke dritt av hva du filmer. Ja, men en... Er det kos? Eller... Åh, vi tar lukket her da. Det er lukket her da. Åh, åh, åh! Åh, åh, åh! Jeg kan ikke meg her. Dogge, vi kjører ikke her. Kom an. Vi kjører lenge bort. Vi kjører lenge bort her. Følg meg. Det var jævlig så mye der. Oh, shit! Ja, skal vi kjøre? GoPro, turn off. Stop recording! GoPro, stop recording! GoPro, stop recording! GoPro, stop recording!